Hey, hey, Franklin, kom nu ut og spil. Växel och växel, du alltså väl. Timmer här vid vin synen fortälja söver livet här. Hey, hey, Franklin, timmer han till du. Hey, hey, Franklin, timmer han till mig. Hey, hey, Franklin. Føstulávint tja Franklin. Franklin tog att tälja 1, 2, 3, att binda lisser och lätta sig ui. Han kjente vikudejaner, månader i åren og halvdejar og høgtøyer. Franklin visste at det var Føstulávins månadaver. Og hvordan vi er til å spøle? Mer damer så vel at fiska surreplet, du tar do så vel. Hva da var det her best, Bjørn? Mer damer. Tjo! Adiosa. Nei, Franklin, jeg er krym. Mer damer best alt det vi får, bommen og alt det gode. Nei, ta bästa Føstulávint till att rea folk. Bævor? Ja, og det var hun og lest av Øtlund spøkelseshuset. Syster min säger att hon sa ett rattligt spökelse i fjör. Gås, spøkelser ikke til. Nei. Ha, det er bare ekkeslig ljov og sånt. Ikke bensjen? Så, og truffast ikke inn, for en mamma den kom. Jeg har ikke nekkert hørt å selge vel i fjør. Nei, bare Bjørn. Men vi var bare små på den fjør. Jeg vet jo på at vi tåler bedre i år. Halda det stemt? Jo, men jeg tar best. Kom så, Rever, ta första skal etta lojm. Teiben skulle alltid kappast. Jeg lett ikke om vi ikke tåre. Heldur ikke jeg, så langt som ikke tårer ringast. Så, hvordan vil jeg kryllen har rullat når du gjør? Jeg ætler bare være skiparen store. Ein risa hetja. Ja, jeg helt det skulle være som han. Men det færre kanskje jo akkur helt annet. Men jeg sier ikke hva det vil jo i. Til å finne meg av verslene. Jeg sier helt ikke for jeg være. Helt det ikke jeg. De gitt ikke hva det er være. Spøkelse. Hvordan visste det? Det er stort først da her. Men du ringer reisen så vel. Norskjøt somol, så er liet fyrir det. Jeg skal først. Ved det plass. Hei, boja. Vet så just i kvall. Hva bæger? Ivas du ennå i hva du skal fære ui? Det er ikke det. Det er bare det. Ja, hva du ikke tårer jeg for inn i spøkelseshuset? Det er ikke fyr, Franklin. Det er lagt jeg til å si. Du reist ikke. Jeg reist alt møveligt. Men det er bare å hone alt annet og vask hva det er. At nå er det overhøver ikke så ringt. Heldig det jo? Jeg vet ikke. Veist du hva? Jeg får inn Føstulávint. Har du det da? Bjørn sier at han skulle fara først inn i spøkelseshuset. Føyt, for Bjørn er først, så er jeg nummer 2. Freud. Bossor. Bossor? Bossoren. Jeg skal først. Ved det plass. Hei, boja. Hallo, Franklin. Hvordan visste du at det var jeg? Særlig mammegaver. Bø. Og du? Skal jeg hjelpe skiperen stora ved bodan nun? Nei, jeg vil ikke være han langer. Hæ?
Skal det ha en nutja bona? Men vi skulle stå om en luttla løte. Det ser du ikke. Jeg finner i bakerst. Hoda der. Nei. Nei. Jeg just ikke. Hva er du? Det er Franklin Stein. Altså etter. Jeg spurte seg. Han er ikke spøkelse. Han er bjørn. Han er alltid her som bonanen. Kom så. Hei, pappa. Jeg har aldrig hatt en gas. Jeg først. Ja, hatt en gas. Släpp det, Franklin. La mig visa där hur det ska göras. Det här var det du. Inte se det för ötlom. Hej, Björn. Wow, du lever och hodar där i fjör. Heldig du stämmer med lilla rejeta. Kvör till kväll, Franklin. Låt Björn inte och hodar där en... Hej, vad var han? Han var bajt här, ja det. Det var spörte sig inte till. Nej! Jag huxar bara om för måste färra vinna virslöna för bästa bonan. Till vinner kanske hälften av virslöna. Ja, så du bara en halvan bona. Och så att han har virslönar spöter sig ut. Nå, kvör är fest. Björn, är det så? Är det inte här? Anten vil si han. Han er bare harven. Björn säger han skulle få en fest. Kanskje han kom undan okkom og lukka ferien inn. Så är du, Franklin. Du säger det. Du är snaster. Men du tår kanske inte. Jo, det är läge. Det är bara rent att du inte vet vad det är inne här. Välkommen, Franklin. Kvar åh, det bara... Vad är det för jag? Mein? Har vörpa och som är bland benchen. Jeg skiljer at du rausa meg for han i verste, Franklin. Pappusbonda klittla vi, og tå eller for spørte seg sånn opp vi. Og boina krynder og sløyvån. Flott. Jeg hadde du var øyla hjärsta der av vera fister inne. Fester? Så Björn vill inte vara fest? Björn? Å nei. Nei, Björn ligger lengt under døgnene ved rinkon krøyme. Då är det. Men spökelse. Och det inte var Björn. Hvor så? Nej! Var det för rävligt? Kanske är häve av varslade. Björn är sjukur heima. Om spökelse inte var Björn. Må det være et rettelig spøkelse. Jag har sagt det om att spökelser är det inte till. Eller...
Nei, han tror ikke spøkelse. Han herre Ukla. Han lumpa jo okkur öll. Gåa grøyne varslo på en reiande natt. Kom åter, Ukla. Överhuvud. Nej. Jeg ble bensin. Vi blev öll bensin, gås. Men det var stuttligt. Sinta björn skulle være vi. Hei, kanskje missar ikke alla stuttleikan. Pura bænt Franklin. Du Björn? Du har ikke stått lær enka, katte. Takk, titt. Her kommer grønne der. Hallo? Ja, fast landsmannen över. Bom! Takk for det. Dette det beste viner en bjørn kan. Tjup!